Jeg skjønte ikke helt vitsen, jeg. Den var ikke så morsom, egentlig. Du er så morsom! Du må bli komiker. Mensen? Jeg? Det hadde jeg helt glemt, da. Jeg er ikke en sånn jente som blir emosjonell og har det helt for jævlig når hun har mensen. Nei, jeg er ikke sånn, jeg. Hva ser du på? Hva er det? Jeg hater deg! Pole dancing er den beste treninga. Jeg er ikke så sulten, jeg. Hvem er hun jenta jeg så deg sammen med i går? Hun er en god venninne, ja. Ok. Nei, jeg bryr meg ikke. Jeg skal finne ut alt om deg, hore!